Hei, hjertelig velkommen hit til denne lille videopremieren på Walls for Love. Jeg har vært så heldig å fått spilt inn en sang som heter Walls for Love, og for å lage musikkvideo så har jeg fått samarbeide med kunstneren Toril Brandtzæg Andersen, som en fantastisk maler. Og så lurte vi på hvordan skal vi gjøre det når vi skal lage musikkvideo? Skal vi tenke timelapse, sånn at det går veldig fort? Men sangen var jo egentlig veldig rolig, så da gjorde vi det motsatt. Vi fikk med Mats Andersen, som en fantastisk fotograf, og han gikk tett på og fulgte hvert eneste penselstrøk mens Toril malte. Så det nesten som å se maling tørke, men jeg håper det mer interessant enn det. Så nå skal vi få lov å vise musikkvideoen, så god fornøyelse. Tusen takk for at du ville se på. Det har vært veldig spennende å se hvordan Toril har skapt maleriet og fått disse figurene på en måte som har kommet hoppet ut av maleriet mer eller mindre. Toril har jo mange bilder som som har fantastiske motiver. Da håper jeg du har lyst til å sjekke ut musikken på Spotify og gjerne se videoen igjen. Og så må du ha en strålende kveld og videre. Ha det godt.